Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan lage en parameterfremstilling for en kuleflate. Med en parameterfremstilling så mener vi at x, y og z-koordinatene erstattes av andre uttrykk som inneholder en eller flere parameter. Før vi lager en parameterfremstilling for en hel kuleflate, så skal vi begynne litt enklere med å se på hvordan vi kan lage en parameterfremstilling for en sirkel. Og da lager jeg meg to akser. Vanligvis så ville jo dette her vært x og y-aksen som første og andre akse, men denne gangen så er det y og z som første og andre aksen. Og grunnen til det skal vi se på om litt grann. Vi lager oss en sirkel, denne blå her, som vi da skal parametrisere. Denne har origo i skjæringspunktet mellom aksene, og så tenker vi oss at vi har en konstant radius a rundt her sånn. I enden her så har vi et punkt p, og hvis vi da skal lese av koordinatene til dette punkt p, så kan vi da enten lese av rett ned på y-aksen og få ut en y-verdi her. Eller vi kan lese rett inn på z-aksen og lese en z-verdi her sånn. Det vil også være en vinkel alfa mellom den røde linja og y-aksen. Og da ser vi at her har vi en rettvinklet trekant hvor origo også ut til verdien y på y-aksen vil være den ene kateten, og rett, hvis vi går fra punktet y på y-aksen og så rett opp til punktet p, så har vi da den andre kateten, hvor o og a er hypotenus. Og da kan vi bruke at cosinus til vinkelen alfa, det er jo da forholdet mellom hosliggende katet, og den vil jo da være y lang. Og dette skal da deles på hypotenusen, som er a. Hvis vi snur dette uttrykket her med hensyn på y, så har vi at y er lik a ganget med cosinus til alfa. Tilsvarende resonnement kan vi gjøre med å si at sinus til vinkelen alfa, det er da motstående katet. Det vil jo være den her, og den er jo da z høy. Så da får vi z delt på a her, og hvis vi snur den med hensyn på z, så får vi at z er lik a ganget med sinus til alfa. Og den blå sirkelen her da, den vil være parametrisert slik at y-koordinaten er gitt ved a ganget med cosinus alfa, og z er gitt ved a ganget med sinus alfa, og a er da radiusen til den blå sirkelen. Nå må vi tenke litt mer i tre dimensjoner her, og hvis vi tenker oss et kuleskall, den sorte her er et kuleskall, og så har vi en akse som går gjennom sentrum på denne kula, da tenker vi at det punktet her, det er sentrum av kula, og da går x-aksen rett gjennom sentrum av den kula. Og nå vil vi se hvorfor vi brukte y- og z-aksen som akser her. Fordi hvis vi nå tenker oss at denne blå sirkelen vi tegnet først her, er en mulig sirkel rundt dette kuleskallet. Så hvis vi tar et snitt av kuleskallet, så vil vi ha en sirkel, og den blå sirkelen der kan være et sånt snitt her sånn. Og da vil det være sånn at det er litt avhengig av hvor vi er på dette kuleskallet,
Så vil den blå sirkelen ha ulik diameter. Helt på enden her så vil den bare være et punkt, og på midten her så vil den gå rundt fra pol til pol, hvis du kan kalle det det. Og sentrum i den blå sirkelen, altså dette sentrumet her sånn, det vil være x-aksen. Sånn sett så kan vi tenke oss at x-aksen peker rett ut av skjermen, eller ut av planet her sånn. Og da kan vi si at avstanden fra sentrum i denne kula, også inn til der hvor det tenkte planet da, som denne sirkelen er en del av, skjærer x-aksen, det kaller vi for t, slik. Og så har vi jo at radiusen i den blå sirkelen, som da går inn til sitt sentrum, den vil da gå fra et eller annet sted ute på kanten av den blå sirkelen, og så ned til x-aksen, fordi skal jeg bare A her når rull inn der. X-aksen vil jo da være sentrum i den blå sirkelen. Og da kan vi også lage oss en tredje linje her sånn. Oi. En tredje linje her sånn, som går fra sentrum i kula, og så ut til kanten på den blå sirkelen. Den kan vi da kalle for R. Da er det radiusen fra sentrum av kula, og så ut til det punktet på kuleskallet, der hvor den blå sirkelen er. Så da har vi altså T er avstand fra sentrum av kula, og ut til snittet av der hvor den blå sirkelen skjærer x-aksen. Så har vi A, radiusen til den blå sirkelen. Så har vi R, avstanden fra sentrum av kula, og så ut til kanten på den blå sirkelen. Og grunnen til at vi gjør det her, er at her har vi en rettvinklet trekant som vi kan uttrykke, eller kan beskrive ved Pythagoras. Fordi vi vet at R i han, den er gitt ved T i han pluss A i han. Den ene kateten i han pluss den andre kateten i han er lik den siste kateten i han. Og hvis vi snur på den her med hensyn på A, sånn at det står A er lik, så vil vi da få at A er lik kvadratrota av R i han minus T i han. Nå begynner vi å nærme oss parametrisering av et kuleskall, fordi at hvis vi nå bytter ut, substituerer A-ene i uttrykkene vi har for Y og Z, så vil vi se at Y, den vil da være rota av R i an minus T i an, det var jo her det sto A tidligere, ganget med kosinus til alfa. Z, den vil da være rota av R i an minus T i an, ganget med sinus til alfa. Og hva gjør vi så med x? Vel, her er det jo viktig at den blå sirkelen skal jo etter hvert gjennomløpe alle mulige overflater da, på denne kula. Så da begynner vi i toppen her sånn, og så må vi på en måte parametrisere oss rundt alle mulige overflater, og det gjør vi ved å endre på T. Så hvis vi lar T begynne her oppe, lik radiusen, og så går den da nedover via 0 og ned til minus R. Så hvis vi lar T gå fra radiusen R til da minus den samme verdien, så vil vi ha dekket opp alle mulige
sirkler på denne kuleoverflaten. Og da har vi faktisk uttrykt både x, y og z ved hjelp av parameteren t, som skal da gå fra r til minus r. Og da vil det danne kuleskall som har en radius r. Alfa må jo da gjennomløpe verdiene fra 0 til 360 grader. Hvis vi ønsker å plassere denne kuleflaten på et vilkårlig sted, så hvis vi sier at den kuleflaten her skal ha sentrum, ja, P0 i X0, Y0 og Z0, så blir da den generelle parameterfremstillingen, da må vi bare legge til X0, Y0 og Z0, så X0 pluss T, det er da parameterfremstillingen for X-koordinaten, og for Y så har vi Y0 pluss rota av R1 minus T1 ganget med kosinus til alfa, og til slutt Z-koordinaten vil da være gitt ved Z0 pluss rota av R1 minus T1 ganget med sinus til alfa. Og dette er da en parametrisering, parameterfremstilling av en kuleflate som har sentrum i X0, Y0 og Z0, altså det punktet. Og vi lar parameteren T gå fra R til minus R. Og vi lar alfa gå fra 0 til 360 grader, eller 0 til 2 pi radianer, hvis vi ønsker det.